Hvis vi ikke kjemper for menneskelivet, hva er verdt å kjempe for da? Menneskeverd er Norges eneste livsvernorganisasjon som jobber for å fremme livsrett, likeverd og livshjelp. Vi ønsker at du skal bli mer bevisst på menneskeverdet. Et hvert liv har uendelig verdi. Vi trenger at du engasjerer deg sammen med oss.